Ja, ja. Vi hadde tidligere sendingen snakket vi om multiorgasmer og alt det vi måtte lære. Ja. Men jeg tror det lei, i en tid da vi har behov for nye energiskilder og... Litt latter og litt sånn? Ja, forskning, så er det noe som forsker på... Hvordan du skal stå når du pisser. Ja. For ting skal skvette opp, for mest mulig dråper ut. Ja, du skal altså, ikke... Urin skvulper opp. Er det også faktisk to personer for at det skal være universitetet i... Skal vi se her? Okay. Brian. Brian Young i University. Han har faktisk drivet å forske på dette her. Ja. Og det er garantert at de får presseoppslag på dette her, men ja. Altså, ikke bare hvordan du skal stå, de påstår at du skal faen, men skal sitte. Jeg sitter ikke og pisser. Nei, vet du hva? Men dette her, det en av fordelene med en mann, du kan stå og svinge staven og skrive navnet ditt i snøen, det liksom... Ja, men altså... Det få fordeler, men i hvert fall, uansett, helt forbannet fuckings, seriøst. Også liksom, begrunnelsen er at, når strål treffer vannet, så får du en splash lab som fører til at det da rekosjerer tilbake og treffer blant annet buksen og andre ting. Ja, og går ut av toalettet, ja. Men hallo, urin er jo rent. Ikke alle. Nei, men vi kan ikke være så forbannet paranoid at vi er i angst for at... har du noen gang blitt syk for det du har vært på en pissoar? Nei. Nei, akkurat. Jeg bare kastet opp en lukta for jævlig når det ikke er renset. Ja, det er en annen ting, men poenget her er igjen... Det er pissoaren i byen her, det er helt genialt. Det ligger borte ved Stenersen her borte. Ja, det er jo... Du må gå inn som må holde pusten. Ja. Og så kommer du ut, og så tror du sånn... Alle tror du har gjort noe helt annet der inne. Ja, det er fantastisk. Kommer det flere mann folk ut samtidig? Du må bare puste rolig, og så bare... Men, altså, seriøst... Så gamle dager, så var jo det... Puste samtidig som å presse ut pissetrollen. Ja. Men jeg har et spørsmål. Dere sitter ikke og pisser? Nei, selvfølgelig sitter jeg ikke og pisser. Hvis jeg ikke skal drite samtidig, da. Ja, men det er jo en annen ting. Men poeng er jo at det er disse metroseksuelle forbannet forpulte satans femi-idioter. Kaller du meg metroseksuell? Jeg sitter og pisser, og hva er det du får? Jeg er lat. Åh, du får gjøre hva du vil. Poenget her er jo at dette her er jo selvfølgelig... dette har jo med vår etniske opprinnelse å gjøre, sant? Så menn i gamle dager sto selvfølgelig og pisset for etterlate seg lukt, ikke sant? Det var hele poenget, for å vise at du har vært der, at dette er mitt område og sånne ting. Ja. Og det er jo derfor man står og pisser som mann. Og det er jo det som skiller menn fra kvinner, for at menn har aldri hatt det, kvinner har aldri hatt det samme krenksbehovet. Og trenger faen ikke få en sånn forbannet satan. Nei, det fikk som alltid sin golden shower for å bli markert. Ja, det er en annen ting. Men du trenger faktisk en jævlig forskningsrapport for å fortelle at, liksom at, for det første, nei, urin er som regel ikke farlig. Ok. Og så liksom... Det beste er å tisse... Jeg har lyst til å arrestere deg litt her, altså. Ja. For du visste, med å studere dette her, og få vite ut av det, så kan du faktisk finne ut hvordan du skal slippe å spre sykdommer. Det er faktisk helt riktig. Men du kan ikke spre sykdommer og pisse. Jo, du kan faktisk det. Hvordan da? Hvordan da? Nei. Urin er jo rent. Ja, i for seg selv så er det rent. Men hvis personen som... har urin, pisser og har en sykdom, som er for eksempel, nei, du kommer ikke på noe akkurat her nå. Nei, og hvordan skal du klare å bli smittet? Altså, poenget, da må det være noe som smitter oralt i så fall, eller gjennom luftvei. Gjennom væske? Ja, selvfølgelig. Mm. Ja, og det skal være ganske heavy stuff for å kunne bli alvorlig syk av å få ting gjennom luftveier, i væske gjennom luftveier, eller gjennom... Ja, men så er det også bakterier og alt mulig sånt. Men poenget er jo her da, jeg driter om du står eller sitter og pisser. Poenget er det at det er vel egentlig opp til hver enkelt å bestemme. Ja, og uansett, trenger du forskningsrapport for å finne ut det? Nei, for at de fleste vet at hvis du står og pisser, så skvulper du utover hele pakken. Ja, det blir rikosjetter, sant? Og det er til kvinnfolk sin største forragelse, fordi at de synes det er så forbannet jævlig bale at gutter ikke klarer å pisse opp i do. Men det er egentlig bare det at vi pisser, og så sprer det seg utover. Jeg synes egentlig det verste er egentlig når alle mener så felles og sosialt å pisse. Jeg liker å ha avluker. Ja. Nei, der må jeg ta den gamle historien min. Den har jeg fortalt, sikkert fortalt før. Men fått, greit. Ikke til meg. Fortell. Ja, det var den. Jeg har fått forespørsmål, så jeg kjører den en gang til. Ja. Jeg var på garage for veldig, veldig mange år siden. Og så var det da, du vet den ene, det pissoir-dasset nede i kjelleren på garage. Ja. Der det er en sånn lang renne. Ja.
Og så kom jeg ganske merkelig nok ganske full. Det er jo merkelig, ja. Mm. At det går an å være litt sånn full da. På garage? På, ja. Jeg aldri. Nei, aldri. Det var et unntak fra reglementet. Jeg måtte gå gjennom rutinen i ettertid. Såpass jeg. Ja. Neida, men så liksom kommer inn. Der er jo dette her, denne ren stappfull av menn som står og pisser. Og jeg da liksom lirker meg inn helt opp etter veggen på siden der. Og sånn at jeg får sånn stråle som da går på tvers av de som står og pisser inn da. Og så sier jeg i tillegg, oi, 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 har vi skopt midt opp i landsmøtet i Norges minipenisforbund. Og han ene, han skulle virkelig banke meg, da, han skulle virkelig ta meg. Og resten, var det ikke småkukforbundet sånn? Ja, det var småkukforbundet og sånn. Og han ene skulle virkelig banke meg, og de andre bare lo av det da. Så du så jo hvem som liksom hadde grunn til å bli fornærmet. Ja, tydeligvis. Hvem som ikke hadde det da. Så det var jo litt Jeg har faen ikke noen liten kuk at jeg ser. Hei, damen kaller bare neger. Nei, men altså, det er sånn at dette kan vi slippe å få mer sånn metroseksuelt piss. Multorgasmekurs, pissetips, altså strikking og hånderske for menn og helvete heller, altså. Før de begynner å studere hvordan de skal drite, så kan jeg bare si det med en gang. Ta to papir med toalett ned i do, så slipper du denne sprutingen opp igjen. Ja, det skjønner jo absolutt alle. Sånn, da vi avslutter den. Eller bare bruk joysticken som joysticken skal brukes. Du klarer å kontrollere når du skal gjøre alt annet med den, så hvorfor faen ikke når du skal pisse i toalett? Ikke sant, så enkelt er det. Det er at vi må sitte her og ha alle nei. De filosofiske... Folkens, når jeg drukker opp neste øl, så går du på dass, og så står du breibeint og pisser ned i skål. Vi skal ikke vite noen ting av at våre lyttere sitter og pisser. Alle de som er menn, riktig nok. Nei. Jeg sitter og pisser. Jeg er litt smitt. Ja, det hørte vi ikke. Yes, og låten er... Jeg er litt smitt. Son of that.